Se for deg at du sitter i trafikken på vei til jobb, og du begynner å kjenne på at du blir irritert bare av å tenke på at i dag skal du jobbe med den litt sånn irriterende, litt vanskelige kollegaen, og tankene dine de begynner å spinne tilbake til de siste gangene som dere var i samme rom, den kommentaren som kom sist gang, og ikke minst den måten personen snakket til deg på, og jo mer du tenker på det, jo dårligere blir humøret ditt. Og du begynner å kjenne at det strammer seg i kroppen. Du kjenner at du blir anspent, litt sånn rastløs, det knyter seg i halsen, og du merker at du blir irritert, og du gruer deg til å komme på jobb og møte denne kollegaen. Alt dette her før du i det hele tatt har startet den egentlige arbeidsdagen din. Og når du kommer på jobb, så møter du kollegaen i gangen. Kollegaen hilser, og du svarer kanskje litt sånn kort og litt kjølig, og det merker kanskje også denne kollegaen, og tenker litt sånn, hva er det med henne i dag da? Og kanskje så blir denne kollegaen her litt kortere tilbake også, og der har dere det gående. Begge blir sittende litt med sånn opplevelsen av at det er jo den andre som har startet det her, og samtidig så finner dere også da kanskje stadig nye bevis på det dere allerede tenker om hverandre. I denne episoden her så skal vi se litt på dette her med konflikter på jobb, og ikke minst sånn, hvordan merker du at en irritasjon er i ferd med å gli over i noe mer i en konflikt, og ikke minst da, hva kan du gjøre før den situasjonen låser seg? Så vi skal se på noen tegn som kan være verdt å legge merke til, enten det gjelder deg, eller det gjelder noen andre på arbeidsplassen din, eller hvis du er leder, hvilke tegn blant de ansatte er det du eventuelt kan se litt etter. Og så skal vi snu perspektivet litt. For du, hva om problemet ikke bare er to personer eller flere som ikke går sammen? Men hva om det i noen tilfeller også kan handle om forhold på arbeidsplassen? For du, det å irritere seg over en kollega eller en leder, det betyr ikke nødvendigvis at du er i en konflikt. For det er ganske vanskelig å komme utenom uenigheter på jobb, og det er virkelig heller ikke målet, fordi uenigheter, det er også en stor ressurs. Uenigheter, det kan gi oss nye ideer og flere perspektiver, og ikke minst bedre løsninger på ting. Men konflikt, det blir gjerne litt sånn mer alvorlig når vi går fra å være opptatt av hva den andre gjør, eller hva en sak handler om, til å forklare det med hvem vi mener den andre personen er. Litt sånn at vi går ifra at vi er uenige om hvordan den oppgaven her skal løses, for det handler fortsatt om saken, til ja, men hun er jo umulig å samarbeide med, eller han er veldig vanskelig å samarbeide med. Du, da har det blitt en fortelling om den personen. Og i arbeidspsykologien så beskrives en konflikt som en situasjon mellom to mennesker eller grupper der den ene opplever seg motarbeidet eller irritert av den andre parten. Og det er ganske interessant, fordi det betyr at det kan være nok at bare en av partene opplever at det er en konflikt her, en ulmende konflikt rett og slett. Og du, bare tenk på det her på hjemmebane. For har du noen gang tatt opp noe med en partner, venn eller familie som du har gått og irritert deg over lenge, mens når du tar det opp, så ser bare den andre personen helt sånn forvirret på deg og aner ikke hva du snakker om? Fordi du har kanskje hatt den samtalen 10 ganger inn i ditt eget hode, og du har kanskje gått rundt og samlet litt på argumenter og finnet fram gamle eksempler og forberedt svar på alt det den andre kan komme til å finne på å si. Men du, den andre, den visste jo ikke engang at det her var et møte som de var innkalt til. Og sånn kan det også være på jobb, for du kan ha vært i en konflikt med en kollega ganske lenge før kollegaen selv har fått den innkallingen til det møtet. Så du, når er egentlig en irritasjon? Når går den over til å bli en konflikt? For det første tegnet
at en person begynner å ta stadig mer plass uten at dere snakker om det. For hvis det sånn at den kollegaen eller den lederen litt sånn metaphorically begynner å bli med deg hjem hver eneste ettermiddag uten fysisk å være der, så det veldig verdt å legge merke til. Det at du begynner å kjenne på det tankespinnet. Det at du begynner å gå gjennom samtaler, situasjoner, ting som har skjedd i løpet av dagen. Du går det gjennom på nytt. Hva var det han sa? Hva var det hun sa? Hva var det jeg svarte egentlig, og hvordan var det jeg reagerte? Hvordan burde jeg ha reagert? Hva var det jeg burde ha sagt? Og kanskje så begynner du etter hvert å forestille deg neste gangene. Du begynner å se for deg de neste gangene. Hva du skal si, hva du skal gjøre da, når du møter den personen. Det litt sånn at du bare bruker stadig mer av fritida di på å tenke og snakke om en person som ikke til stede. Og det som også skjer ofte samtidig da, at den direkte kommunikasjonen mellom de to personene her blir også mye dårligere. Og det blir litt sånn at du snakker mye om kollegaen, men du snakker lite med kollegaen. Du forteller venner om det, partneren din eller andre på jobben, kanskje, og noen ganger, hvor vanskelig den personen uten å ta det opp med den personen det faktisk gjelder. Og et annet tegn her som skjer ofte, det at du begynner å tolke alt i verste mening. Fordi kanskje det en dag hvor kollegaen ikke hilser når du kommer på jobb, eller ikke ser på deg under møte, eller ikke snakker til deg i lunsjen. Du, det her ting som like gjerne kan være tilfeldig. Eller det kan bare skyldes at personen har en dårlig dag. Men ofte så har vi en liten sånn tendens til å tolke sånne ting som at «Å ja, han liker meg ikke», eller «hun liker meg ikke», eller «han prøver å holde meg utenfor». Og kanskje så kan vi jo da noen ganger begynne å trekke oss unna den personen. Og hvis vi begynner å unngå den personen, og vi deler mindre informasjon med den personen, eller vi lar være da å inkludere den kollegaen i samtaler eller grupper vi i, det kan føles som en sånn måte å unngå mer konflikt på noen ganger, men samtidig så øker det i de aller fleste tilfeller avstanden med den personen, og kommunikasjonen mellom deg og den andre personen blir da fort enda dårligere. Og et viktig tegn her at saken etter hvert, det blir til en sånn dom over personen heller. Det at du ikke lenger tenker på at den kollegaen bare gjorde noe irriterende, men at kollegaen irriterende. Det at problemet har gått fra det den personen gjorde til hvem du mener denne personen nå og kanskje så begynner du også etter hvert å trekke inn andre, og du leter etter støtte og allierte. Litt sånn, ja, men du synes vel også at hun her vanskelig, eller at han vanskelig. Og det da den konflikten ikke lenger bare mellom to personer, eller det som da kanskje vi selv kan kjenne på litt sånn, ja, men jeg bare irritert, og den personen så irriterende. Men du, når vi begynner å blande inn flere personer i det her, så begynner det å bli til en konflikt som også handler om at den påvirker resten av arbeidsmiljøet. Så du, hvis du kjenner deg igjen i noen av de tegnene her, enten i deg selv eller hos andre, kanskje hos noen kollegaer eller en annen leder eller i arbeidsmiljøet, så det verdt å stoppe opp litt ved. Men før du nå bestemmer deg for at det kollegaen som problemet, så skal vi snu litt på det perspektivet her. Fordi når samarbeidet med en kollega blir vanskelig, så det lett å forklare det med personen. Men det egentlig alltid så enkelt? Eller kan den irritasjonen og den konflikten også da handle om de forholdene som dere jobber under på arbeidsplassen? For når samarbeidet med en kollega noen ganger blir vanskelig, så det lett å forklare det med personlighet, eller at dere har dårlig kjemi. Litt sånn der, ja, men vi bare går ikke overens, eller det nå bare sånn det Vi går inn i et litt sånn låst tankesett. Men etter mange år med å jobbe med arbeidsmiljø, så har jeg også sett at konflikter sjelden bare handler om personene eller de gruppene.
Fordi noen forhold på arbeidsplassen som kan være med på å skape eller forsterke konflikter mellom kollegaer, det for det første at det uklare roller, og at det uklart ansvar. For hvis det uklart hvem som skal gjøre hva, så kan også begge oppleve at den andre ikke tar ansvar for oppgavene, eller på den andre siden, at dere blander dere inn i noe den andre ikke har noe med å gjøre. Det her jo mitt område, det her mine oppgaver. Dette her skjer veldig mye. Så det handler kanskje ikke om at kollegaen lat. Kanskje tenker dere begge at den oppgaven tilhører den andre. Eller at det jo din oppgave. Men så har kommunikasjonen ikke vært den beste, og kanskje hvis den bryter ned, så vil det også kunne eskalere den konflikten. Og det andre som fort skjer på en arbeidsplass, det at det for lite tid, eller for lite ressurser, og når dere skal begynne å løse mange oppgaver på kort tid, så skjer det noe med det toleransevinduet vårt. Det blir gjerne mindre, så det presset som dere står i, det kan etter hvert oppleves som et problem mellom dere. Og det tredje, det handler om det som oppleves fort som urettferdig fordeling. Hvis du opplever at du får flere oppgaver, og kanskje også i tillegg mindre anerkjennelse, eller at du får mindre muligheter, færre muligheter enn andre, så kan også den frustrasjonen lett bli rettet mot den kollegaen som ser ut til å komme mye bedre ut av det enn deg, at den andre får litt sånn ufortjente fordeler rett og slett, at det urettferdig behandling. For rettferdighet og urettferdighetssansen vår, det en av de mest grunnleggende varsellampene vi mennesker har. For den går veldig fort over i kode rød hvis vi opplever noe som urettferdig. Og det fjerde, det toucher inn på ulike former for mangelfull ledelse. Fordi noen ledere venter kanskje litt for lenge med å ta tak i samarbeidsutfordringer og problemer, og kanskje lederen konfliktsky, og kanskje lederen ber medarbeiderne om å ordne opp selv om den konflikten også handler om uklare roller og urettferdig fordeling eller beslutninger som lederen kanskje egentlig har ansvaret for. Og det kan også skje at lederen tar parti for den ene parten, enten det bevisst eller ubevisst. Da kan den konflikten bli enda mer fastlåst, nettopp fordi den andre opplever seg både motarbeidet av kollegaen og dårlig behandlet av kollegaen. Og det her, det ikke bare teori, dette her ikke bare tenkte eksempler. Mange som jeg har snakket med gjennom det arbeidet jeg har gjort med meningsfulljobb.no, og før det også, de siste 15 årene, så det med folk som har stått i nettopp denne type situasjoner. Så de skjer der ute i arbeidslivet. Så neste gang du sitter i trafikken, på vei til jobb, og du kjenner at den irritasjonen, den begynner å bygge seg opp, så stopp litt grann opp før du begynner å forberede deg på ulike scenarier og situasjoner som ennå ikke har skjedd. For ja, det kan være at du og kollegaen rett og slett bare ikke går så godt overens, at dere har dårlig kjemi, dere totalt ulike personligheter, og dere bør kanskje ikke jobbe veldig tett sammen. Men det kan også være at det mer som ligger bak enn personlighetene deres. Så det å sortere litt, stoppe opp og, ok, hva det som faktisk har skjedd her, og hva det jeg nå begynner å anta om den andre, og det her bare et problem mellom oss? Eller handler det også om at vi jobber under forhold som kanskje gjør det litt vanskelig for oss å lykkes sammen, og som gjør det vanskelig for oss å ha et godt samarbeid? For en konflikt, vi tenker ofte på konflikt som noe stort og voldsomt noe, men en konflikt den trenger ikke å begynne med en konfrontasjon. Den vokser gjerne gjennom tankespinn, gjennom negative tolkninger av den andre, og hvordan skal jeg si, kommunikasjon som bryter sammen, og at det blir stadig større avstand mellom dere. Fordi jo tidligere du kan da legge merke til det her,
jo større mulighet har du også til å gjøre noe før den konflikten låser seg. Så du, del gjerne den episoden her med en kollega, leder, venn eller hobbypsykologen du har som allerede har hørt alt om den irriterende kollegaen din. For du, hvis du har vært borte i konflikter eller uenigheter eller irritasjoner på arbeidsplassen, så er du virkelig ikke alene om det. Jeg tror de aller fleste av oss i løpet av et langt arbeidsliv er borte i det minst en gang, og antageligvis også flere ganger. Så det her er noe som er verdt å snakke høyt om, ikke bare en gang, men flere ganger. Og du, hvis du liker den podcasten her, så gå gjerne inn på Spotify eller Apple Podcast, eller der du måtte høre den podcasten her, og gi den en vurdering, for det hjelper flere med å oppdage den. Tusen takk for at du lytter, så ses vi i neste episode.